Hjertelig velkommen til en ny runde med ukens aksjetips fra Investec. Mitt navn det er Christian Harto. Jeg blir sittende her nå inne på siden. Hvis det skal være noen spørsmål som dukker opp underveis, så kan dere bare stille inn det på chatten som vi har på høyre side. Da har jeg klart å sette over til forskningssjef Geir Lindløkken, og du har klart å ta oss gjennom markedet. Ja, vi starter som vanlig med en titt på Oslo Børs og markedet. Så skal vi se litt på et større arbeid som vi har gående her på forskningssiden. Og så kommer da konkrete aksjetips til slutt. Men vi starter da som vanlig med en titt på hovedindeksen. Der er det ingen store forandringer den siste uken. Fortsatt denne fallende trendkanalen som har ligget her en god stund og kjøpsignaler fra dobbel bunnformasjon. Og kursen har jo steget en god del siden det, men på kort sikt så ligger det nå da mellom støtte på 590 poeng cirka, og motstand på 610. Så det er litt sånn sidelengs avventende utvikling, mens brudd på et av disse nivåene opp gjennom 610, det vil da være et kjøpsignal, mens brudd ned gjennom 590, det vil være et salgssignal for hovedindeksen. Nå ser jeg her at Oslo Børs er ventet å åpne opp rundt 1% i dag. Så da kommer vi i tilfelle ganske midt inn i dette intervallet. Men teknisk så er hovedindeksen da nøytral eller svagt positiv. Så har vi innsidere som fortsatt er positive og har en stor overvekt av kjøp. Og HEFSI-indeksene, som også viser, i hvert fall blant de langsiktige investorene, at det er en ganske klar overvekt av optimister på børsen. Årstidsmessig så er det ganske nøytralt. Så samlet sett for Oslo Børs så er Investec svagt positive på 1-6 måneders sikt. Da skal vi ta en titt på dette forskningsarbeidet som jeg nevnte. Vi har jo holdt på å forske på signaler fra tekniske indikatorer i flere år. Nå har vi et stort arbeid gående som er støttet av Norges forskningsråd gjennom SkatteFUNN-ordningen. Og noe av det viktigste der, det er trender. Så vi har jo publisert en del resultater fra trender tidligere. Og nå skal vi prøve å samle dette til et oppslagsverk der man da kan finne all informasjon man trenger for å gjøre de beste mulige investeringene basert på trender. Og tanken er da å ha en del som går på teori, hva psykologi og bedriftsøkonomiske forhold sier ut fra de trendene man kan se på chartene. En del som går på hvilke verktøy Investec har, hvilke algoritmer som da brukes for å gi støtte til å finne disse signalene. Men viktigste delen det vil være selve resultatene, hva som faktisk skjer når aksjer ligger i stigende trender, i fallende trender, når det er brudd opp, brudd ned, om det er noe forskjell på kortsiktige og langsiktige chart, osv. Så der har vi da et stort arbeid gående. Og nå tenkte vi at vi kanskje kunne få litt hjelp av dere som kjenner Investec og følger med på sendingene våre. Så Christian, da gir jeg ordet til deg en liten stund nå. Nei, det var det vi så for oss. Det var jo at hvis noen av dere som hører på nå har et passende navn til det oppslagsverket som vi skal da publisere, så kan dere ta oss og sende det inn. Enten via den chatten eller bare sende en mail inn til oss. Og hvis vi da velger å bruke det navnet dere har kommet med, så blir det en oppgradering til neste nivå i 3 måneder til den personen som vi velger å bruke navnet til. Da. Så send gjerne inn ideer hvis dere har noen forslag, så tenk litt på det mens Geir går igjennom. Det høres bra ut. Så er man altså trader, så vil man da få 3 måneder proff. Kostnadsfritt. Er man proff, så vil man få 3 måneder institutional kostnadsfritt. Så det er jo en hyggelig oppgradering. Vi skal i dag se litt på disse algoritmene som Investec har utviklet for å finne de beste trendene i et chart. Det som teorien sier, sånn lærebokmessig, det er at den fallende trend, den finner man ved å finne 2 motstandsnivåer. For eksempel dette her,
og dette her. Og så da trekke et tak, trendtak, motstandslinje gjennom de nivåene. Og så parallell forskyver man den og finner da støtten i gulvet av kanalen under den laveste bunnen. Og på stigende trender så er det motsatt. Der finner man topper og lager et tak, trendtak, motstand gjennom de toppene og parallell forskyver den. Nei, unnskyld. Man finner bunner i en stigende trend. For eksempel den bunnen her og den bunnen her. Parallell forskyver linja og finner da trendtaket. Men dette er jo da en subjektiv prosess hvis man skal gjøre det ved å se på chartet. Så det er en algoritme som Investec har lagd, som da tester alle mulige kombinasjoner av trender i et chart. Så dette chartet her på mellomlang sikt, det er jo 400 datapunkter cirka. Og da blir det 80 000 mulige trender i dette chartet, hvis vi ser på alle kombinasjoner. Så for hver av disse mulighetene så beregner da Investec en poengsum basert på hvor mange punkter som er nær gulvet i kanalen, nær taket, hvor tett trenden er, hvor lang den er, hvilket avvik det er fra en tenkt regresjonslinje og en del andre forhold. Og den som da har høyst score, det er den som blir tegnet inn i chartene. Og disse algoritmene de har vi jo kjørt tilbake til 1996, på data fra 1996 på Oslo Børs, sånn at vi har et ganske stort datasett som grunnlag for denne forskningen vi gjør. På Norge så er det 116.141 signaler totalt vi har sett på. For Sverige så er det 171.041 signaler. Så til sammen så er dette over 350.000 signaler, så det er et veldig stort datasett. Nå skal jeg ikke vise mye resultater i dag, men se kort på det som vi har vist noe tidligere, og som vi har publisert tidligere. Og det er det som da går på aksjer som ligger i stigende trender, eller i fallende trender på mellomlang sikt. Så denne grafen gjelder Norge. Denne blå linja er jo aksjer som ligger i en stigende trend. Skal vi se, det var litt stort der. Så aksjer i stigende trend på dag 0, de har fulgt denne blå linja statistisk, og har da steget med 5,4% de neste tre månedene. Mens aksjer i fallende trender har fulgt denne røde linja, og har falt med 0,1% de neste tre månedene. Og vi har lignende resultater på... Skal vi se, her var det mye informasjon. Vi har lignende resultater på Sverige og Danmark og Finland. Og samlet, hvis vi ser i forhold til referanseindeksen og gjennomsnittet for alle de nordiske landene, så har aksjer i stigende trender steget 1,9 prosentpoeng mer enn børsen på tre måneders sikt, mens aksjer i fallende trender de har falt 2,2 prosentpoeng mer enn børsen på tre måneders sikt. Så dette viser da at trender er et veldig viktig verktøy, og det er også kanskje hovedverktøy, eller hovedindikatoren, når Investec velger aksjer til modellportføljen, og også veldig viktig når vi gir anbefalinger i morgenrapporter, dagens case, og ikke minst trading-ideer. Så da skal vi nå gå til modellporteføljen denne uken og endringene der. Det er tre nye aksjer og to aksjer som går ut denne uken. Vi ser de som går ut først. Første aksjen er Protector. Her er jo aksjen fortsatt inne i en stigende trend, men den har gitt salgssignal fra en dobbeltopp, og det er jo et signal om at denne trenden slutter. Er det veldig, veldig marginalt brudd, og i og med at børsen har ventet opp, så kan det gjerne være at Protector da går over 76,25. Vi skal se hvor er denne støtten. Over 76,29. Og da vil dette signalet nøytraliseres. Så Protector bør egentlig bare selges hvis den da ligger under dette nivået på 76,25 eller lavere.
Men sånn ser det ut akkurat på dette chartet, så går den da ut av portføljen, også litt fordi det har vært innsidesalg her. Skal vi se, den andre aksjen som gikk ut, det var Hexagon. Den har brutt ned gjennom gulvet i denne stigende trendkanalen, og ligger også under støtten ved 23 kroner. Så det er da negative signaler, og vi har mange andre aksjer som er bedre. Hexagon er ikke direkte negativ, men andre er da mer positive. Og en av de som er mer positive, som vi tar først, det er Storebrand. Det er jo også et selskap i samme sektor som Protector, forsikringsselskap. Her er det en stigende trend, et kjøpsignal fra rektangelformasjon. Volumbalansen er positiv, og innsidehandlene er positive. Så her er alle kriteriene vi ser på positive. Så dette er en vesentlig bedre aksje teknisk eller kvantitativt enn det Protector er. Så det var et greit bytte denne uken. Skal vi se på Selvåg. Der var det fremleggelse av første kvartalstall i går, og aksjene reagerte opp på høyt volum. Og den steg opp gjennom motstanden her i taket av denne rektangelformasjonen, og det har da utløst et kjøpsignal. Så Selvåg indikeres å stige videre opp. Det er også noe som vi kommer tilbake til i dette trendarbeidet vårt, hva som skjer med aksjer som bryter opp fra sidelengste trender. Skal vi se, så er det Telenor. Den har jo ligget i en fallende trend lenge. Den har brutt opp gjennom taket nå. Der har vi også statistiske resultater som vi kommer til etter hvert. Og på kort sikt så ser den veldig god ut teknisk. Her er det en stigende trendkanal. Brutt på en rektangelformasjon og positiv volumbalanse. I tillegg så har aksjen nå reagert litt tilbake på kort sikt, sånn at man kan komme seg inn på en god inngangskurs. Nå er det jo støtte her, rundt 135-136 og ned mot 130. Så det er da kjøpere her til å ta imot om aksjen skulle gå ned, samtidig som det er lite motstand oppover. Så dermed har vi den kombinasjonen med god oppside og liten nedside. Så det indikerer at det er lav risiko i Telenor. Innsiderne har kjøpt her også, så her er det mange positive elementer. Vi skal være veldig raske når det gjelder disse andre aksjene i modellportføljen. En gjennomgående ting her er at de ligger i stigende trender med ett unntak. Så SalMar har stigende trend. Den skal da stige 2 prosentpoeng mer enn børsen de neste tre månedene. Cirka. Nell, det samme. Stigende trend, støtte også og positiv volumbalanse. Veidekke har vi også en stigende trendkanal. Den brøt jo under motstanden her, eller støtten som det var da, ved 105. Men den ligger nå nær gulvet i kanalen, og det indikerer da at nedsiden er liten. Tillegg så er volumbalansen positiv, så den beholdes i porteføljen. Vi har heller ikke noe forskning på støtte og motstand, så vi vet egentlig ikke hva det betyr. Men teoretisk så er det nå verre for aksjen å komme opp gjennom 105, siden det da er motstand her nå, som indikeres ved denne røde fargen. Så er det Tomra, som også er i en stigende trend, og positiv på volum og positiv på innside. Så trend er en gjenganger, og det har det hele tiden vært i Investec-strategi og i strategien for modellportføljen. Så har vi Aker Solutions, da, som er unntaket her. Den ligger i en fallende trend på lang sikt, men her er det gitt kjøpsignal fra dobbeltbunn, og volumbalansen er veldig positiv. Så det er jo signaler om at aksjen skal opp. I tillegg så er Aker Solutions positiv på kortsiktig charte. Her har vi en stigende trend. Og det er også noe som vi kommer tilbake til i dette store arbeidet om trender, hva en kortsiktig stigende trend betyr kontra en mellomlang trend. Men det var modellportføljen. Da skal vi gå til trading-ideer.
Her er det jo fokus å finne de aksjene med den største oppsiden i forhold til nedsiden på 1 til 2 ukers sikt. Så hver uke så er det de 5 beste aksjene som velges som trading-ideer. Men det er mange som er gode kandidater nå på børsen, som ser ut til å få en god utvikling på kort sikt og samtidig kan ha en lav nedside. Og andre som er nesten ikke gode, men ikke nådde helt opp, de er listet her nede. Så denne uken så er det Selvåg, som vi har vært inne på, og Telenor, som vi også har sett på, som er ansett som to av de 5 beste kandidatene. Så har vi Funcom, Wi-Fi og Finfilm Electronics. Da starter vi med Funcom. Her ga jo Funcom et kjøpsignal like over nyttår ved denne dobbeltbunnformasjonen. Signalet om at den langsiktige fallende trend var over, og at selskapet da starter en stigende trend på lang sikt. Man har ikke tegnet inn noen veldig langsiktig stigende trendkanal enda, det har ikke gått lang nok tid til det, men på kort sikt så er det en fin stigende trend her nå. Kursen brøt opp gjennom motstanden rundt 2,20 for 2-3 uker siden, og har reagert tilbake på lavt volum de siste ukene. På en negativ børs i går så la Funcom fram resultat og endte dagen uendret, så det tolkes positivt. Vi ser også at volumbalansen er positiv, og det er lite motstand oppover her, så Funcom er en aksje som kan gå raskt og mye. Men det er jo også en aksje med ganske høy risiko. På månedsbasis så har Funcom svingt med nesten 50% i gjennomsnitt, så her er det mulighet for å tjene bra med penger, men også da gå på relativt store tap. Så her kan det være på sin plass å være bevisst risikoen og sette en stopplås hvis kursen skulle gå under enten støtten på rundt 2,20, men kanskje først ved kurser under 1,90 på sluttkurs. Og allerede der så er det jo et snakk om et tap på rundt 20%. Men samtidig, oppside gjerne 50% opp mot 4 kroner, så her er det gode muligheter begge veier. Og den går inn som en trading-idé, fordi vi anser at muligheten for en god oppgang her er større enn muligheten for et stort fall. Så god risk-reward i Funcom. Så har vi Wi-Fi. Det er også en aksje som har vært med som trading-idé tidligere. Her er det kjøpsignal fra rektangelformasjon, som indikerer at den starter en stigende trend, og innsiderne synes å støtte det synet. Det har vært flere innsidekjøp, og Wi-Fi er maksimalt positiv på innsidehandler. Og siste er Finfilm Electronics. Den har jo gått ganske sidelengs en stund, men har nå endelig, da, ser ut som i hvert fall, etablert seg over denne motstanden med rundt 4,10. Så det er gitt kjøpsignal nå på kort sikt, samtidig som det da er ganske god støtte her, ikke så langt ned. Volumbalansen er positiv også, ingen innsidehandler i sin film. Så det var de topp 5 trading-ideene. Så har vi jo noen flere som man gjerne kan ta en titt på selv her nede. Så det var vel omtrent det vi rakk i dag, Christian? Yes. Takk for en super gjennomgang. Fortsett å sende inn forslag til dette oppslagsverket på Trender. Send gjerne på mail til meg også hvis dere har kommet på noe i ettertid. Så ses vi i hvert fall igjen da neste fredag. Ha en riktig god helg.